God dagen, og hjertelig velkommen til en helt ny video på Kaptein Dankops kanal. Nå har det gått et par dager siden vi fikk den nyheten om at Lyrne Nimoy, også kjent som Spock, døde. Og på grunn av dette så har Stargate da laget en minnesmarkering for Spock på Vulcan, som jeg da skal sjekke ut. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å lage noen video nå, for det første så jeg syk. For det andre så har jeg tenkt å legge ut en video om et par uker der jeg skulle oppsummere alt, men så tenkte jeg at når jeg først syk og hjemme fra skolen og ikke, ja, så kunne jeg bare lage en video. Så da gjør jeg det. Ja, da stråler vi oss opp, og så setter vi kursen mot Vulcan. Nei, men altså, jeg hadde egentlig tenkt å lage en video og legge det ut om et par uker. Det er skikkelig skadet, det skulle jeg ikke. Der hvor jeg rett og slett, og jeg da får meg et nytt chip. Jeg bruker det vi sitter nå, for det var det siste chip jeg brukte i et mission. Så, ja. Men det er et spill snart som... Det er et skip snart, som jeg tenkte skulle ha for meg. Jeg har det allerede fra før. Men jeg begynner å få så god råd i spillet nå, så jeg skal stoppe meg fint. Angående dette så så jeg Star Trek The Wrath of Khan for et par dager siden. Slutten, spoilers, men Spock dør. Det er noe mange Star Trek-fans vet. Det er uansett en spoiler. Den scenen ble så mye mer trist å se. Skal vi se ut. Med det så tenker jeg at vi avslutter videoen her, så vil jeg da ta ett minutt stillhet til minne om Lyrne Nimoy. Som en langvarig Transformers-fan også, så kjenner jeg han også ganske godt som Galvatron fra Transformers The Movie 1986, og som Sentinel Prime, Transformers Dark of the Moon 2011. Som også to science fiction-filmer, så... Ja. Men til ære for Lyrne Nimoy og hans minne, så vil jeg da ta et minutt til i hvert fall. Live long, and prosper.